Den 22.6. bestemte Svea Hovrett at Marie Jungstedt og Bonnier Forlag ikke kunne bruke det jeg hadde skrevet. Den teksten Marie Jungstedt hele tiden har hevda det var hun som hadde skrevet, var min. Bonnier Forlag og Marie Jungstedt ble dømt i tingretten for å ha løyet og utgitt en tekst som var min. Alt er valgt i tingretten. Det høres ut som en selvfølge, men det er det ikke. Fordi Marie Jungstedt og Bonnier Forlag har nemlig anket saken til Høyesterett. Hva er det de vil? Hvorfor ønsker de å utfordre åndsverksloven akkurat nå? Følg med, så skal vi se på det. Vi kan ta det første spørsmålet først. Hvorfor ønsker Bonnier Forlag og Marie Jungstedt å utfordre åndsverksloven akkurat nå? På grunn av meg? Selvfølgelig. For Marie Jungstedt så er det personlig. Jeg valgte å gå ut av et voldelig og kontrollerende forhold. Det er ikke alle som takler å miste kontrollen over et annet menneske. Men å ta det til Høyesterett, det blir kanskje litt drøyt. For Bonnier Forlag er det langt mer alvorlig. De ønsker å utfordre åndsverksloven av økonomiske interesser. Og at de har valgt å utfordre åndsverksloven i mitt tilfelle er dessverre innlysende. Hadde de valgt å gjort det med en annen forfatter, for eksempel Camilla Läckberg, Jan Guillou, Jørn Lierhorst eller Jo Nesbø, hadde saken fått en masse medieoppmerksomhet. Dere som har fulgt saken min har kanskje nok merket til at det har nesten vært helt stille i media. Selv om saken er veldig viktig for alle som har en jobb som blir beskyttet av åndsverksloven, enten du er journalist, musiker, forfatter, alle som skriver noe som er beskyttet av åndsverksloven. Jeg derimot, til sammenligning med de forfatterne jeg nevnte nå, er en relativt ukjent forfatter. Og jeg har ikke råd til å engasjere et koppel med advokater. Når sånn skal sies, så har jeg faktisk ikke råd til å engasjere en eneste advokat. Det gav alle de advokaterne som er her tid på mine knær, hånd og hjelp meg med saken her, bekrefte. Derfor er jeg et perfekt middel for å forandre åndsverksloven. Og det vet Bonnier. Bonnier slipper medieoppmerksomheten, og de slipper å møte en hel haug med dyktige advokater. De møter bare meg. Jeg alene har prosedert denne saken i retten. Jeg alene har gravd fram og lest meg opp på alle lovene. Det er jeg som har skrevet alle brevene som har versert fram og tilbake. Når du skal forandre en så viktig lov som åndsverksloven, så er det best å gjøre det i det stille. Det jeg ikke skjønner, er at Bonnier, som burde vært et forlag for forfattere, den burde ha kjempet like hardt som meg for å bevare åndsverksloven. Men det har de altså ikke gjort. Så, hva er det Bonnier forlag ønsker med å anke den saken her opp til Høyesterett? La oss se hva Bonnier har prøvd å fått gjennom i retten. 1. Avtaler kan tolkes fritt. Det spiller ingen rolle hva som står i avtalen. Bonnier hevder at den avtalen jeg skrev under ga Marie Jungstedt rett til å overta min tekst og gi den ut som sin egen. Selv om avtalen ikke med et ord nevner min tekst eller at hun skulle overta det jeg skrev. Den satt derimot at hun skulle få lov til å skrive videre på bokserien på egen hånd, med sin egen tekst. Retten kom til samme konklusjon som det svenske forfatterforbundet. En avtale skal være tydelig, og den skal ikke kunne tolkes som man vil. Det sier seg egentlig selv. 2. Teksten eies av oversetteren. Bonnier hevde at min tekst var oversatt til svensk, noe som også var riktig, og at oversatteren derfor hadde opphavsrett til de tekstene som ble utgitt.
en rettighet oversetteren betimelig nok hadde overlatt til Marie Jungstedt. Hvilken oversetter gjør det egentlig? Jeg mener, seriøst? Det er noe der I familie, tror jeg. Det noen som fikk en flashback til gudfaren nå, så jeg fikk hvertfall det. Ok. Det fikk han heller ikke gjennomslag for I retten. Punkt 3. Teksten som var plagiert var ikke original nok til å være beskyttet av åndsverksloven. Ok. Det noen som fant ut at den ikke var original nok? Bonnier, selvfølgelig. Retten mente at teksten var original nok. Og derfor så tappte Bonnier også på det punktet der. Tenk om Bonnier kunne ha bestemt selv hva som var originalt nok eller ikke. Det har vært helt utrolig. Nå vet jeg at flere av mine forfatterkollegaer har fått oversatt bøkene sine til svensk. Tenk om Bonnier sa at «Nei, den ikke original nok, vi gir den ut under en annen forfatterskipnavn». En kjent svensk forfatter, for eksempel. 4. Bare de norske originaltekstene beskyttet av åndsverksloven. Shit. Og deg? Hold deg godt fast. Der vant jeg. Seriøst? Det vi gjorde. Retten bestemt at bare de norske tekstene som funnet I manuset rettet til. De svenske tekstene som også hadde skrevet, dem hadde jeg ikke rett på. Jeg hadde jo et originalmanus fra 2015, det vil si 2 år før boka kom ut. Noen av tekstene var på svensk, og noen av tekstene var på norsk. Men jeg fikk da altså ikke rettigheter til de svenske tekstene jeg hadde skrevet. Selv om jeg hadde skrevet de svenske tekstene. Jeg mener, kom igjen da, hvor vanskelig det å skrive svensk? Jeg mener, seriøst. Så vanskelig ikke det svenske språket. Jeg beklager å si det, men det like vanskelig som norsk. Omtrent. Og uansett da, du, min generasjon, vi vokst opp med svensk TV. Vi snakker svensk flytende, I motsetning til alle de svenskene som kommer til Norge. Det var stygt sagt. Jeg kjenner veldig mange svensker som snakker veldig godt norsk. Men det I hvert fall ikke et vanskelig språk for oss nordmenn. Overhovedet ikke verken å snakke det, eller å skrive det. I tillegg så var kapitlene som var levert inn til retten, det var merket med navn. Uansett om det var skrevet på norsk eller svensk, så var det merket med navn på den som hadde skrevet det. Og noen av kapitlene var I tillegg til det tilført kommentarer som viste hvem som hadde skrevet hvert kapittel. Og Bonnier har selv muntlig og skriftlig innrømt at mye av teksten min var oversatt. Men jeg tapt på det punktet. Så, hva det Bonnier synes ureferdig med den dommen her? At avtalen ikke kan tolkes helt fritt. At de med gode og dyre advokater ikke kan få lov til å tolke avtalen som de vil. Eller at den som oversetter en tekst ikke kan overta eiendomsretten til den teksten og gi den ut eller gi den bort til dem man vil, uten at det hensyn til den som har skrevet originalteksten. At Bonnier ikke får lov til å sette normer for hva som originalt nok. Eller at Bonnier skjønt at denne saken ikke bra for dem som forlag, eller for forlagsbransjen generelt, og anker saken fordi at de mener at jeg egentlig har rett. At en forfatter kan skrive på så mange språk den bare vil, og som den behersker. Fordi det ufattelig trist, og egentlig helt ubegriplig, at en forfatter som skriver på et annet språk enn sitt eget morsmål, skal miste rettighetene til sin egen tekst. At svensk lovgivning mener at jeg ikke kan skrive på noe annet språk enn norsk, fordi at jeg har et norsk pass. Så, da det bare å håpe at Bonnier anker saken opp til høyesterett, fordi at jeg mener at jeg kan skrive på svensk, og jeg mener at åndsverksloven burde beskytte all tekst jeg hadde skrevet, enten det på norsk eller på svensk. Jeg vil bare at Bonnier forlag har lyst til å være et forlag for forfattere, ikke bare det forlaget som ødelegger grunnlaget for alle som skriver.